Naturen gir meg livsglede. Derfor jeg veldig glad for at Asker KrF vil kjempe for fri ferdsel og legge til rette for turstier som binder Asker sammen. Det er også viktig å ta vare på Askers landlige særpreg. Derfor må vi ha et aktivt og et allsidig landbruk. En god oppvekst er en av KrFs kjerneverdier. Men også i Askerskolen er det barn som sliter. Derfor vil KrF sikre et positivt oppvekstmiljø uten mobbing, og at alle barn skal oppleve gleden ved å lykkes med noe. Asker er en fantastisk kommune å bo i. Som rettsmedisiner vet jeg at også her finnes det skyggesider, og denne kunnskapen ønsker jeg å benytte til å forebygge og til å arbeide for et varmt og inkluderende samfunn der det er plass til alle. Naturen gir meg livsglede. Derfor er jeg veldig glad for at Asker KrF vil kjempe for fri ferdsel og legge til rette for turstier som binder Asker sammen. Det er også viktig å ta vare på Askers landlige særpreg. Derfor må vi ha et aktivt og et allsidig landbruk. En god oppvekst er en av KrFs kjerneverdier. Men også i Askerskolen er det barn som sliter. Derfor vil KrF sikre et positivt oppvekstmiljø uten mobbing, og at alle barn skal oppleve gleden ved å lykkes med noe. Asker er en fantastisk kommune å bo i. Som rettsmedisiner vet jeg at også her finnes det skyggesider, og denne kunnskapen ønsker jeg å benytte til å forebygge og til å arbeide for et varmt og inkluderende samfunn der det er plass til alle.